Hei tid, så det etter her vi har noen parste av Hjertamal. Og vi Anja Hansen, som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson, som teker seg av Ljøvnen, Paul Fære og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Vær hjertelig velkommen til hente parsten av Hjertamal. Og jeg ferdig, jeg tror det er å spørre Paul, hva du hånden ligger av hjertet i det? Jeg har også om Filippe-brev. Ja. Og hvis jeg leser Lutsendrøy, kapittel 2, så sier han her, noe anmenning i Kristus. Noe trost kærleikans. Noe samfunn andans. Noe hjertans gøska og miskunn. Så gjør jeg glede med noen fullkomne at de semjas tikkere mittlen. Jeg var samme kærleika som sal, som tråden. Og ikke gjør av strusjåe, etter tråden etter tømmer i æro. Men i emjugløyga råkna først anna hakkri enn tikkun sjål. Og ikke heva først så et egna fyrir eia, men også først òsne til smøren hører til, og samme sinnala veri jo tikkun som var i Kristi Jesu. Det hålet å lese tjokk noen Filippe. Ja. Ta vid og det har haft et sterkt år innan vi farne tog etter vi Filippe brevnen. Tog at og i kapittel 8 her kommer han inn og etter hvordan sier at det her sinnada Kristus virkar og jokken. Vei og vilje og virka til å vilja så innan. Så det jeg har nekva takka det som brev og 4 tog det hever lukka som løypoint med mengan at genga etter tog som skriver sent. Ja, det det. Ja, her at det som du les at det ganske klara sagt her. Ja. Men det det som fytler alt Nya Testament kan man säga, bæg i evangelien og så her i brøvene. Ja. Og det ganske nægget som vi ikke alltid hukser om. Vi hukser øyla nægg om at tokna skode på imska matar, og her halda vi øyla ofta at det er spørninger om at læra rett. Ja. Og det det sjålvand i eisene. Men det som Kristus legger den da, som kommer fram i prøven, det akkurat dette her vi-skiftene mellom oss mennesker. Ja. Og man kan jo fra her som kanskje først og fremst si oss tryggvand, ja. Ja, Det fytler så helt av medlene, vi synes det bare meira og meira, og i jøkne prøvene, hvordan det fytler. Ja. Og hvis vi takker Jesus først, så tar han her da sørste samtalen av vittar og fotatvotten og alt det her Ta sier han, jeg kan sitere det rett her, i Johannes 13:34. Ja, nytt på djevjetikkon at de skulle elska hver annan. Som jeg har vi elska tikkon, skulle eisene tid elska hver annan. Og han kommer atter inn på kærlesbøye, eller ta dobbelt kærlesbøye, som det ofte er kallet uisende brøvun. Av tøysina vi her, av tøysla ødel sanna, at tid og lærersvenner munner, at tid hava kærleika hver til anna. ja. Så det fytler helt av troliga negv. Og det fytler så negv at vi sutja faktisk ut fra hæsson det at det det som løyve som tryggvand ganger ut på. Og vi kan halda kanskje, ja, men det er spørsmål om å evangelisere og få bøyene ut, og det det eisene, men det som Jesus sier her, er kraften og i bådskapen at heimene ser at vi elsker hverandre, eller hverst annet. Så røysene til satt av vers i første kapittel.
att han har gjort en ingång här, så säger han att det är tatsje, hån och fire. Att det lyckas från första degen och till nu har samfällt vem vi är och i arbetet för evangeliet. Och så tar satta versen, så var 5. Og fullvis roja, han som börjar i gott verske tikkun skal løsne fullføre det til det Jesus Kristus. Og så legger han til at vi kjente verset at det jo rett for meg å hoksa så om tikkun ødel. Tog jeg har tikkun i hjertan om. Vi jo i lunsjon må i noen, og ta i verje stedfest i evangeliet. Tid vi jo et partvimmer i nøyen. Det slik vøker uttrykk som av en hatt så helt man dette var en ikke-drømmer. I begynnelsen man for å lese da, men så sa man til at dette myntene av til i Kristus. Så som god ser til. Så han sier til at du god vittne hva som lunsjes etter til nødlom vi hjärsta i Kristus Jesus. Så han øyser jo det av til kærløyga som i hjärstansara. Ja. Vi har lært han kærløyga gods. Ja. Ordentlig, han lever selv ordentlig uges ned. Og maten han uttrykker til på at det til at han lunsjet etter at han vil hjärsta Kristus her. Ja. Det og han hever det i hjertasøgnen. Ja, det har vi da, som trygg. Ja, det har vi, men jeg hadde ikke alltid den til å ha lagt det akkurat dette. Nei. Det så som jeg kan sutja det og minnes det, så er det ganske ofte lige nok så atterlige. Ta i til hukser om hvordan står en tøytning og til hever, og i årene. Ja, det en omvittlig tøytning, for jeg heter akkurat lov hvis når avvokser skal spilles på sjur tilværende her. Ja. Og han sier enda mer enn ikke da hører til at og til bygge om at kærløyde tikkere skal være alt rykere enn i kunnskap i alle vidt. Og så det her, så de kunne døme om hva bøynast Og så løs være røyn, og ången til avstøy til det Kristus er. Fylt vi rettvises avvokste, som virka å være ved Jesus i Kristi, god til dård og lov. Altså, det er bare han som kan virka. Det er ujok. Ja. Det da, man har en nok så selv som sammansetning her. Han sier at han ønsker, at han ber om at kærligheten skal være rykere enn, altså enn rykere, og i kunnskap, og at de vet eisene. Ja. Så det er ikke bare kjensler. Nei. Så, men østlig det tog så de kunne døme om hva beinast og så la oss være rein og omgått til avstå til det Kristus er. Han Andreas Antone som minnes en av dem og nå i at få med til det som bløy. Og når man kommer normalt det ikke for vi der hjemme. Og han sier til at kjensler det en utrolig vekt Oi, løyvene tja i noen godsbad. Men man måtte ikke bytte på kjensler. Nei. Det var nekka som skulle flauta ut til andre, og tjøkne nokra løyv. Og så var det, så var det avmenningar til å settes fast der. Altså, hva det kjensler? Kjensler kunne ha ångatøytning, kjensler kunne løye og kunne frøsting, og kjensler kunne også gjøre det at dere løy være et halka løy herren. Ja. Og nå i herfire så var det en syster i herren og Facebook som
som skriver till mig att hon heter så ringt och hon helt har en egen lunch och har en egen switch och akkurat sånt att ständ skriva. Alltså hon säger jag har en egen glömt jag har en egen switch med. Och så tänker han att jag säger man kvinna glömma brösta vad så han skulle glömt löfs och syna. Och om så var att här kunde glömt så glömmer jag inte det, ja. Och då det också om styck bra till sig jag snart för det här. Och så är det. Så är det så jag möter jag verkost att nå fram till det fotlo vitsvis och sånt där Øystein skriver. Ja. Och i Lövjokkara så är det inte något annat som driver oss än han vissan att jag har ju honom tid. Akkurat, ja. Akkurat, ja. Och hon är väldigt arg och annor tajta sast i Lövjokkara som vi nämnde igen, ja. Och det är äckliga tojant. Jag inte den här kvinnan, hon så en dag här fyra, så hej hon så ringte det. Och jag sa att det var en av domar, men så slags det var en av natter, och det var nog tog en av en sån jag sitter i tjön, och jag tror att jag ringte, ja. Så ringte han upp och hej att vita hur hon blev att det ringte efter. Hon ville ju grunden fortälja mig till att han tog in och hon lyckas som ber mig om att skriva till sin. Så hon kunde vara uppbyggd efter att hålla strikt så in alltså. Hon kunde be ju hela antan och allt det där som Jota Sebra säger. Ja. Och så läs halta sig och i kärlek och så framvis. Ja. Och det var akkurat som att vara en annan människa. Och det var nöjst. Alltså nu var Kristus känskor igen. Och ötlunötsen alltså. Och mer är det om ett jag tycker mycket att man kan så heter sina läge Kristus. Det blir omgått stolt, alltså som vitmöjnas vi stolt lägga. Men det blir en sån fröj och i likamlen, alltså i nödja skapningen. Ta ett etnast. Att ögon vi åregått som vi förmittlat, vi vidare till att sända på steg Kristus, som det har gått i använt vi och vi ber steg Kristus. Om att den avväxter som nu manglar skall, för att bli matter, jeg halte at mange av godsbøtene og de har det så løs at de trekker seg inn i seg selv og halte til at nu er han ikke vel for mer, altså, jeg lever et antall løy, men så tar det sånn til at man legger opp til at jeg kommer bare, altså, si som til å mette litt kvart vi til hovedtakende til det gjør det. Ja. Jeg kommer tankar om fra bibelklassatøyene og Ebenezer oppe i Nudgestå som det ble kallet. Så minst en for Peter Haberg fortalte et døme om en unga kvinne som hei vært ugen, men et eller annet hei så gjørst om å komme lydsynder på avstand på omkramata. Og kanskje nesten så vanlig, så var det ofte gang til bare at man får lange borster fra, og så til enda så var ikke nek samfunn etter det. Men han hei så hjertet fire henne, så han hei spurt henne om hun ikke kunne lette fire av bibelklassen, kom han til prosjektet. Sedan blev det kallat bibelflockaren till också vi utvarp och ville se bibelklassen. Ja. Men vi kallar det för bibelklassen. Och det är så just. Och det är fullkomna alltså brott alltså allt känner. Så ta gång till så var av vi långa borster. Det har fullt innatter. Ja. Eller innatter i samfället, ja. Ja. Vi kunde ju jag kan ju så längt driva Singer Ingolra. Ja.
Og han oppmerksomheten her. Ja. Han har jo øyla stor tøytning for hesa kvinna. Han var en mostar til til. Ja. Peter Hagberg at ha kontakt med ungdom og øyla godt eia for dem ung. ja, og alt vi hørte vi til til. Ja. Det var hans her allika som. Styrst andalige et eller annet gav som han eier. Ja. Bibelklassen han nok byrjar omleita tøyna til at to for liver i havn. Ja, han var ikke med never i havn fra 3,5 til 8,5. Det var bare til han byrjar bare i Genton. Det var en sundagsskola flokker i Genton som Peter Heie. Nettopp. Som ikke ville gjøvas da. Nettopp, ja. Og så ble det for voksne til at det kunne være sundag. Så ble det valgt til å være frutjakvald. Ja, nettopp. Men jeg minnes vi glede de møtene som jeg var til, og til jeg langt vant med at toften her i samkomne. Jeg har lyst etter andre slån og slik om månen og viktig Danielsen. Og tar Victor heilinte til at jeg rører kjøttet av, altså. Stått av taler. Og jeg minnes det at jeg satt og føtter spennende og i bunchen og der. Det var ikke støvler ta. Og rent i halten at det var støvler. Så han fornyret det. Akkurat. Ja. Så at det var at det frukst. Ja. Ja. Men til så tenkte jeg også på et her som kommer oss inn til 17 her nere og i første kapitlet. Da han sier til at han får inn at det som vi talte særlig godt, altså. Han sier til at han tar seg om tar som gjør det av Karløyk, altså. Han sier til her at vust øysene nekre som prætka Kristus av øvund og hoved til strøy, men gjør det av gavun vilja. Hese gjør det av kærløyka, vitande at de sett av verje evangeliet, men hine prætka Kristus av trætetjuk, ikke av røyn og hova, men de tar i hoksan av letja trångt at træt lunchen vøynum. Og så sier han etter hva så. Ja. Kristus verer til å prætgaver. Og i hva sier, verer han nå for at øyte etter sånnom, og det jeg glæver om. Jeg skal løsne framvislige med, for jeg vet at dette skal være mer til freds og vi bøntikkere og hjelp fra andre Jesu Krist. Ja. Det som så hette løyer en oi, var det som grøp med, og til det verset som kommer at han har. Da har sagt dette her. Han sier til han, at hva så Kristus vil ta prætgaver, og i hvordan vil til han det 4, 8, etla av sånn, og til jeg gleder om, ja, jeg skal også framvislige med, tog jeg vet at dette skal være mer til freds og vi bøn, tykkere, og hjelp fra andre Jesus Krist. Og så kommer det ikke som hjelpte mer øyelig enn jeg. Det var dette til tråden og vel mån, at de ånken skal være til skammer. Men at Kristus som alltid så nå vi, skal vi alltid dirve være dørmeter i lika med månen. Vet han nå, vi løyver eller vi deia, tog jeg livet med Kristus, og deien vinninger. Men til jeg livet, og i holden hon, kommer avvøkst av versemånen. Så vet jeg ikke hva skal velge. Jeg stand i Ivasammer, mittlen Heseberg. Jeg har jo hova færa hian, jo vera seg Kristus, tog det menga bedre. Men av vera verand jo i holden hon, nei var for tikkara skuld,
Og vi til at jeg viser i Jesus, vet jeg at jeg skal leve, og være verensja tikkun, ötlun, tikkun til frema, og glede i trunne. Ja, ja. Jeg minnes da jeg at jeg grep meg. Ja. Altså, året, tror jeg at det var nok så ganske mye at lese om til at det gjør det da av øvund og hovedtilstrøya. Ja, men jeg har alltid til å si så omedelig om Paulus, akkurat her årene her. Ja. Tøy. Det som han sier her, det viser klart og tydelig at for han er det ikke hans personer som teler. Nei. Men Kristus, ja. Men hinner, tar pratika Kristus av trætesjuk. Ikke regn noe, men du tar i hoksan letja trångt at træt landsjumøynen. Altså, for tar er det ikke Kristus som sålet til snørsjum. Tar pratika, der brukar Kristus pratika om fyrir at arka Paulus, ja. Og jeg vet ikke om det er det her som han kanskje mener vi, da han sier at så jeg vet at dette skal være mer til frelse, og vi bøntikker og hjelp fra andre Jesus Kristus. Han har sagt her at Kristus vil da pratikere, hvordan er han for at eit eller sånn, og det er jeg glad om, ja, jeg skal eisne framvis glede med. Ja. Og nå kan vi, eller jeg kan for min part, sette meg inn i støvene, tja Paulus, som legger alt sitt liv nyer, og han legger alt sitt liv ut til at prædika Kristus, for at underslår signaje. Og så kommer noen personer her, som kanskje enda har begynt vi har vært en avvokstere til hånden. Det vet man ikke, det kan vel hokses da. Og så færre her, altså selvsakner som tar eris personer, og prædika Kristus av trætesjuka, for vi vet kanskje ikke av at her faktisk var brukt av de andre til at røyne øyletja, men Paulus ser ut for meg som har råknet det som en part av frelseeisene, til at han sjølver vil varvet i en rein og sinne, hovast henda motgangen. Og det hever utrolig han ikke hva sier. Han var det. Ja, altså, at var det som naturlig, som mennesker er vån, som man sier angstøsa, så hoppet han bare på tarra lumpen, og så var en øyelig tretta, en øyelig ballata om alt, og evangeliet ble ikke pratka. Passa, ja. Så det er en sier for Paulus, jeg råkner eist vidt så tog han skriver, han nevner seg personene der. Ja. Ikke for å spytla tarra ut, men for å vise hvordan det er faktisk det som man kommer inne på i kapittel 18 nå. Det er et eller annet tilværen her, og at det som man sier om at han sier her om å likhamnene. Ja, men å være verande og i holdt noen nøyere for tikkerskuld, altså han... Det er altså han ble verande her, og ikke vil steppe hjem, altså. Ja. Han vil få heta vi først. Ja. Jeg bare ikke Arne sier til jeg livet med Kristus, det ene vinninger, sier han her, at jeg tror han var min, at jeg ångo skal være til skammar. Ja. Og det er han være, hvis han hei svær atter på at trætemalen til hinnene. Men at Kristus som alltid, som nu vi, skal vi ødlom dirve være dyrmetter og i likhamme munnen. Ja. Vært han jo vi løyvi etla vi deg. Men han drever veldig enn jeg var alle vidkjøtter enn vi etter skjema. Det er han i 16 år til sier at for jeg rævstikkere og i Kristi Jesus kan være iverflå i mer, ta jeg kom i atter, ta jeg kom til tikkere atter. Og så sier han, bør skulle til livet lovtikkere som hørskende er evangeliet Kristus, for at jeg om jeg nå kommer og sørger tikkene, at dere fraverande kan få høyre om tikkene at de stander faster og i øynene anta, så til vi øyne sal, bergast for trønne og evangeliet. Og i ånden leta tikkene rea og møste om hånden. Og så sier han tankastiga, det er tøymon mest om undergang, men tikkene og frelse og det fra god. Tikkene var jo givet for Kristus god, ikke bare trygg var han,
men øysene loja for hans skuld. Tid det var jo samme strøy som tid søvutja mer, og nu høyre med. Altså, han er måster til å krøse sammen, altså, binde alt sammen og gjøre en ånd. Hva skal til? Det er alt det som ikke så behagelig, og alt det som så gledelig, ja. Ja, man ser det veldig tydelig at han kommer inn i neste kapittel. Han tåser inn i verileikan, altså. Ja. Som de opplever han her å ta, og som det samme i det. Og tog får vi så øyla størst gagn av å lese det som Paulus skriver. Det er for så vidt av et galtande. Man kan säga det är väl då. Men jag vet det. Ja, och man kan säga att det kommer ju nog att lite till kvar affärer. Alla tröjna är det nudge. Ja. Så är det väldigt jag i 2028. och människans reaktion är ju den samma. Men vi är sån här åren som vi får och vi andakrist som man säger. Så möjligheten här för en helt ören urslyte än test bara att han naturliga djävra. Så det naturliga gånger rävlar näck ute på trätter alltså. Inte bara trätas mittel människor men alltså det trätter alla vägen och jag hemmen det är alltså som omgående för mästare av trättorna. Ja, överhuvud. Alltså det ska allt vara träta. Ja, allt ska diskutera allt. Ja, det. Ja. Så kommer han till att det var sikkert som vi läser börjar i ören kapitel. Och vi sitter här kvoi hettast han skriva. Bara inte att han har det som vi inte har lyst. Gröningen är och Jesus. Alltså, det talar så till hjärsta mot om att det är det inte det som man säger att som han säger här att är nu nökor av människor i Kristus. Är nökor sorts kärlökans. Är nökor samförlantans. Är nökor hjärstans gaskamitsk. Ja, så gjør glede mina fullkomne at de semjas stikker av middelen, og samme kærløyka som og sal som og tråden, og ikke gjør oss to. Altså, han tog metalliga vel, det la det andre løyren så vel til, at sette det rett sammen, altså. Så det taler til hjertet. Ja. Det sjølvande, hvis man hvis man i vilja godt, så vill man ikke ha nekran hatt være. Finnes i middelen til som full av trætesjuk og omgatt nøgt, og til samme vi nøgt som jo godsatt en større vinninger. Så nøyet det at være nøgter for at kunne njøta det som vi kallar godsatt, som ikke vil rassla gjøre, men som hever vi ta viringa gjøre, som han är uppe på det som fjärd frälstock. Jag går snarare. Ja. Men här må ha varit onker tarver. Ja. Han skriver på hända Det är det, ja. Det är helt visst. Ja. Och det är det ju alla så här som människor är det. Ja, det är det. Han visar också en öjla tydlig av vad du är Kristus. Ja, det gör han. Ja. Det är att han har sagt samma sinnal av i tikkon som verkar Jesus. Så för han gröna för och ta i hand var en så god. Rakna i hand inte för rana vara jämlig gods. När jag så själv hon säger han ontan tog och gör sig en så tjänare och var människan lojkor. Och ta han var sin fram som människa. Sätter han sig själv han lagt som han löjen till dig en jag kross dig han. Og tog over god røysten sett han, ekvelig høyt, og giv jo noen navn som er øtla navn fire at i navnet Jesar, hver knæ skal bortja seg. Tarra som i himmelig tarra som i hjørn og tarra som ondt i hjørn og hver tunga skal gjotta Jesus Kristus, Herre gode feir til tord.
en otrolig lysning, alltså tar vi hugsa människatliga fosse torförst vid hava vi att släppa okkara position. Ja. Att tracka ner. Så hugsa om han som blir hackst. Sett så lagst. Alltså det är så sticker mot alla människans natur. Ja. Men det är god själva som kommer in i heimen som människa och i Jesus Kristus. Og fer allan hendan eimujjan bara til a koma. Danskar har et uttrykk som kallar for berøringsangst. Altså ikke at tåra næsta via. Og heita veri bara en snevel av tog inn i myndene fra Guds suje av berøringsangst. Ja. Så var Jesus ångade kommen. Det var han ikke. Det er en fullkomne heilige rettvise. Legger goddommen fra seg, og kommer inn i nærmest vi alt som har vi enda hjemme gjør, og mennesker gjør. Det er så størst, og det er det som han så sier, at samme sinne la være i tikkene. Altså, hette til han innskjer av okken, han vil trekke nye og gjøre oss til et vi mennesker i nei. Men det er således vi okken øyne at jag visste så ett vers som heter 12 vers i her og Jørgen kapitlet. Kjem 4 og så skiljer ikke sjálvor at jeg ikke lest 13. vers og var ikke at han har til vers. Til minnes da jeg leste han, og så tid og jeg skal må inn i alt jeg vil ha logen, så arbeid jeg ikke bare som da jeg var tjatikon. Men nå på den ekmøyre nå, vi ikke tjatikon. Vi øtt og bivan på freds og tikkere, og hatt det forskrekte meg. Hvordan skulle jeg kunne arbeide på mine freds? men nok så lenge tog jeg at han da. Knapt ble med det jeg leser. Altså, jeg skal arbeide vi øtt og bivan på freds og mine. Tog godet han som viskar oi mer, det jeg vil jo viska, det gav vil jeg søgne. Og så ber han med, gjør alt åt han knarr og han ivast. Det var nettopp det som jeg søytes vi, knarr og iva. Og så skulle jeg komme, viska nekka tilta. Men det var ikke. Det var han oi mer. Og jeg og i honom. Ja. Og tatt for ångat fra meg atter, hvordan klarna i firmaet etter. At om de gjør nere Kristian og ikke skapninger, og det gamle fjære, det gamle våre nøyt, og alt det fra gode som i Kristus, samt det åkken viser sjølvan, og gav åkken tjenest og satt her inne. Og videre ta senter på i sted Kristus. Ja. Men det er et ordentlig løsnerår midt i ødlen roleggene. Ja, det er det. Altså, først sier han at det er suffer fra at vi skal være som han ikke vil være. Og så sier han også hvordan Jesus er, og at seg sammen skal være galdan for åkken. Og han sier at det er at arbeidet vi øtter på frelsetikker, så er jeg sannført om at han mener vi tar parten til daglige frelsene faktisk da, til at gå så klare vi situasjonene i midtelen mennesker. Akkurat. Men så kommer det forløsende i året, til god er han som virker og uttikken. Ja. Han vil jo virke. Men så kommer beina inn at du sier, gjør alt uten knarre og uten ivas. Men vi er en endamal, så det kunne være lydaleis og regn, og lastende bøtengods. Ja. Så det er så tydelig at det ikke er spurninger om at arbeide vi verskon fire bløva frelster. Nei, men det er spurninger om at du finner, vi sammenlukner vi at du finner en gymstein i hendene som skal vises fram. Og gymstein er egentlig at du kjølfer. og godlig, det bare ligger i okkene, men hva hadde vi gjort
hvis det har vært vi skulle vise en dørgrip fram. Men nu I mest sett seg åan, altså. Vi hadde rent så og pussan, fyra visan, bjärstan framma. Og til her tankegången til så ikke vi at vi verskon at vinna seg frelse, men tog at vi frelst, tog at god virkar ui okkon, at vilje og virka, så slår vi arbeida og på at det samme. Og her nokka gjøre, så vi tar nokka arbeida vi gosser det. Men at det altså, det er også om at det så vil han ha en sånn arbeidshatt at vi drakk noen av vera og I honom og at han I okkon og tog det altså lykka altså til vi som skulle vera I honom og let han virka og til han som I okkon og let okkon virka Akkurat, ja. Hvis det skal være en skapninger, altså, som gjør verst, ja. Og at det om etter hovedet. Ja, det helt visst. Han sier vi med, og vi har det kommet på denne med kjørskvalget I Bethesda, at det har så stått litt av lust etter åkken, sier han. Vi gjør det da så, ja, altså det på den måten, altså, 2 årst. Så tog han under armene meg og løte meg inn, og med til jeg glæver være han iver. Han hatt en vidt prat av skjermen, altså. Akkurat, ja. Og det ble jeg bare glæver 4, altså. Av rett han hatt, altså. Ja. Jeg hadde helt hatteren gjør det møvelet, at vi kunne få noen ting fram, så vi ikke kanskje huske om årene gang. Ja, så til at vi må ikke kreve, at det som vi tar finnes ljøs I vår, til selv nok snakke yngre enn jeg, altså, at dette ikke en selvfølelse, at det kommer tror man det sagt, og man vilja være rett, til tror man ikke alltid være rett, ikke alltid være her, men til ljøs I vår bådskapen, fra honom som gjør det at man kviler I versen om ötlen som det Akkurat, ja. Altså, det lykka mye om det var brøyt, eller langt, eller hatt, eller døpt. Det så utgrunntande I dette, å være godspat, og å liv og gjøre høyme, og å kunne få nøye til. Jeg kom inn I hjerten av mennesken. Det snur seg om. Ja. Her skal heimeren sanna at det lærersvenner måner, at det elsker hver annan. Det man skal kvila alltid, det heter kviltarversk, altså. Ja. Akkurat som man sier til her I Matteus 11, og her enten kapitlen og da. Jeg kom I alle mine atlet som ser oss da tungt å være, jeg skal gjøre det kvile. Og så sier han, til jeg åk mot atikken, og lærer jeg meg, så gir spek for emjukere hjärsta, så skulle det finne salven til kvile. Altså, takk det atit som gjevet her, så finner du salt til kvile. Åk mot det gagen litt, og bidra mine løft, altså. Det kører alt. Møte naturen om man så vil si. Så jeg heter vi den nødja skapningen av gjøre. Ja. Og jeg kan si. Ja, akkurat, ja. Det snur seg om det alt. Ja. Og tog at om vi så færre atter til opprunnen ta og myskre kom inn I tilvinnet av menneskene, og friren, kvillan var borster, alt var vekka, og mennesker måtte bare strøyast og strevast for seg selv. Et var det fysiske, men alt han avfrir innan og I øtte og enkjest av alle mølenslega, som, det var færre. Tog Guds relasjon var bråtene, men så kommer Kristus, og han rettar opp at. Han tilfører okkon til han nudja, vi til nudja skapningen.
Han gjør det så etter trykkelig også. Ja. Hver 15 her. Så tid kunne være løytaleis og røy. Eulastande bøttengods. Mitt og renkvarkar i øvrige rett. Så tid viser at de kunne mittlentvarra som himmeljøs og i heimen og halta fram årløsens. Mer til røvsa det i kryssar. At de har vi ikke rundet lunches og jeg helder arbeid lunches. Altså, han løyer til inn og i hetta. At når han færen, så kommer det atterlig, som atter opplevet det samme, og så er det ikke nere i jøgnaldene. Ja, akkurat. Sånn, og det så om jeg tror litt, øyne til om vi tar vi offra over under offringen av trygg tikkere, og tjenestene for henne, så gledes det, og gledes sammen vi tikkene, øtlån, at sammen skulle øyne tid gledes, og gledes sammen vi mer. Altså, til utroligt han bindet da, vel sammen. Det er ikke noe soloarbeid til. Og jeg har tatt av vevn i Herren og Jesus, at det kjøtt var sendt til Timoteus tiltikkere for jeg kan få godt mot, ta jeg for vite, hvordan tikkene var et vidt. Tog jeg har vi ångan, samsintan, også der tilhendes ned, tilstanderen tjånen, som av sånn og hjärsta vil ha omsorgan fire, hvordan tikkene var et vidt. Alle søker til sitt egna, ikke det som Kristi Jesus gjør til, men røynta troskap hansara, kjenna hit, at han så baden tjener, feir søgnen, hever han tant, vi mer, og i evangelium. Han vevner ta av få sen, vi tar samme som å få jeg søkja, hvordan vi mer verer. Og jeg har til alle til herren, at i øysene sjálvor skal komme kjøtt. Så takkligt, altså. Ja, jeg har lykket å ha vendt atter til at her i 15. verset, ja. Eller takk av fyrsten vi gjør alt utan å knarra og utan å ivasta. Så tid kunne være lydaleis og rein og lastande bøtengods, mitt og renkvargar over at, og så kommer endamal vitt du. Så tid vysa tikko mittlen tarra, som himmeljøs og i heimnon, og halta fram årløsens med til råsat. Altså, det er liksom tvei endamalene, at de sjálva skulle være et døme, og på hvert og i løyve vi Kristus, eller Kristus løyve gjør vi mennesker, og så er bare året vujere, og halta fram årløsens med til råsat det Kristus sier. Nå er det han som skriver det her opprunalige til deg, og han hever, hvis du hukser til han skriver det her, har han ikke hukset om at dette for en affære ble samlet, og i en bok som ble kallet for Bibelen. Han vil skrive beint ut fra hjertan og til deg, ja. Og så skriver han nesten på hendene som han gjør, så personlig som han gjør, ja. Men jeg ser høves endamalen her, ja. Så det kunne være lyta, leis og rein, og lastande bøtengods, midt og i renkvargar øvjar i at, så tid vysa tikko middelen tarra som himmeljøs i heimnon, og så da nasta, og halda fram årløsens. Det er uverleggen det største som kan oppnåast i hessen heimen. Det har vi godt nok ikke råkna for å være sjelden ekverst her i heimnon, men det er det beste og det største vi kunne nå i heimnon. Det er det verste arbeid på. Han sa at det er så størst rydgjødømme. Da man blir gammal og man ser seg nye å lese det, og du kjenner at det her, altså nå er Paulus gammal, det var ikke så gammal av det, jeg vet ikke, men vi er gammal, altså, det er en sånn frier ut, du kunne ikke huske der nek annet som Paulus sier i 1. kapitlet, til trådene vevnmån, at det ånken skal være til skammar, men at Kristus, som alltid, så nå vi i ötlund dyrve kan være dyrmetre lika munum. Verda nu vi løyvi etla vi deia.
till jag lever Kristus och det är en vinning. Alltså det är så vackert. Och därför ända frien in och inte stjärstet i en sal. Tog fyller ut och tog vars det till verlöjse. Tog vars det till för att gänga ut. Akkurat så som skriver. Och många bättre än det. Vi kan åra vi människoårarna. Alltså det är så hotäkande att du är inte ger åt några kvilla. Oj, tog. Nej, det är det. Ja. Det hade det öjla avvärsten här sammanhängen i mitten annan och 3 kapitel. Ja, det är det, ja. Jag just. Men till helt kvörsen tona pastvise gosser. Ja. Lika så eimer och mjuker och milder han är i öronkapitlet. Du kan läsa sig inte där. Ja, till han vi där vi inne oss för annars för jag hade nämnt att ta att han anlägger också en sån eimmjukleika och i öronkapitlet att vi kunde bli offer för alltså närmast sagt önsen av människorna. Men han får halt vid till eisen och till önsen av människorna som han också har omtatt. Det är de religiösa som vill puska det inåt till jödadom och allt det. Och så säger han här, och så gör han bra om under glädjes i herran. Jag skriver samman till tröttar inte med och till tikkon tryggjant. So far, so good, det är den gode tonen, men så vänder han. Har vi egene etter hunden, har vi egene etter henne ønte arbeidsmannen, har vi egene etter sunderskjeringsene, og da mener vi altså omskjeringsene av jødene. Då sier han, vit henne omskårene, vit som tjener gode og i anda hansara, råse okkon i Kristi Jesus, og ikke sette lyd okkara til holdet. Og så fer han å lyse til at man kunne haft råsa seg av i holden. Hvis det var til at jeg kom an på, til ytra, altså ja, jeg har noe til som jeg kunne sett lydmynda til, og i holden og vi. Helt når annars jeg kunne sette lydsyna til holden, så kan det ta mer. Jeg omskåren 8. dagen. Jeg av Tjau Israels, av at Benjamins hebreare av hebrearon etter loven og farseare. Så ugen vær at jeg la etter samkomne og i rett vise etter lovene vær olastand. Men, sier han så, det som vær mer vinninger, her vi for Kristus skulle råkna for tap. Og vi kunne lukka teka at uja til her, ta i hans stenter, jeg synes han firmer, at han stender sjåleisende, ta i Stefanus ved Steinauer. Ja. Han lukka som myndeleidjen, som gå kjenner heter i ordan, heter i leie, og han nikkar, og tar Steinan, da stakk han Stefanus til deg, så. Det var samme over. Og han kunne, hvis han skulle fortsette til tog leien her, så hei han fullt rås, og han var rettviser etter lovene, men det som var med vinninger her vi for Kristus skulle råkna for tap. Ja, sannelig, og jeg råkner alt for tap. Må det tog som så menga meir verst. At kjenne Kristus Jesus Herre min, fire hver skuld jeg have mist til alt, kanskje at jeg kunne sagt have slept til alt, og råkner til fire skatten, fire at jeg kan vinne Kristus. Og at årets skatten nok av mildaste uttrykket for lorst som man kan bruka, og det nok for høflige skild man gjør til, men det øyla størst det som man sier. Jeg tror ikke en gang bruker det året som jeg alltid at han brukar. For at jeg kan vinne Kristus, og være funnet i hånden. Ikke vi rettvise møyne henne som er lovende men vi rettvisene som vi trygg av Kristus, rettvisene fra Gode som grunta av trygg. Såleis skal jeg komme kjenne han, og kraft oppreisende hansara, og samfylla løyinga hansara, vi til at jeg vil gjøre til hånd og løyker og deie hansara. Og nå sier han et år her, om vi tog kunde nått til oppreisende fra hinn og deie. Og hver det såleisende, at vi ikke skilte sammenhengen ut som han hever skriva, så kunne det nevnt komme her til at Paulus han var bensje for at han får ikke reise opp til Jesus kom 8 år sorta. Men han tog seg slett ikke om det her. Han tog seg ikke om oppreisene på en ene dag.
det som han tåsar om her er så fullkomme liv at det er oppreisende liv Kristus er som vil liva fullkomme. Det er det han lønges etter. Ja? Men han sier, og du sa det sammenhengen, han så sier videre, han sier ikke at jeg har vunnet til langt. Altså til oppreisende livet her. Ja? Nei. Eller er det fullkomne langt, men i stevning etter tog. Det er det han tror etter, altså. Om jeg tar kunne vunnet til, vi til at jeg selv er vunnet av Kristi Jesus. Bror sier han, jeg halte ikke om meg selv at jeg har vunnet til, men at gjør jeg. Og dette er viktig for jeg nødt. Jeg glemmer til som at han frier. Rette meg etter tog som fremmefyr er, og stevne mot malen til sigerslønene, som god av hattene hever kattlet okken til, og i Kristi Jesus. Det er så. Så han er pura, jeg har sagt det så ofte for ham, han er så pura knøyvskarper i for de gamle religiøsiteten, som han selv kunne råse seg av til et visst, men så kom Kristus inn i myndene, og han slepte i ødlån som egna rås. Og vil til helter Kristus enn til som han kunne vunne her i Holtnån. Og til, jeg mener, altså, religiøsiteter, han var hetta løyve, og så er det slutt. Men Kristus løyve, det er herfra nå, og i alle rævere, til et ævetvire. Han sier også at lät jag kan ta så många som fullkommen er. Her var dette sinnele. Og okkur som tidtoksa arves jo om, skal god åpenbæra tikkun til av vi. Best at vi, så lengt som vi er kommet, genka somoløy. Veri ettfylgjare møyner, prøver, og aktig etter tøymon, og i så liva, til det var jo okkon til firemynd. Altså, han smerres ikke ved å være at han akkurat av Guds nøy. Nei, det er han ikke. Men nøyen, det er bare nøyen som kan framløye så over mennesker. Ja. Et eller annet så er han skapning. Han kjente etter fullnar månen. Ja, det. Han er livet fullt ut i hinnon, og nå lever han fullt ut i Jesun. Ja. Det vil jeg si at det var egentlig kjølsamt, men annars har jeg nok ikke vært han var som han ble. Nei. Han er helst blivet han vergen, som han nevner selv her, filosofer, av evangelien. Ja. Som han var, da. Ja. Og det er evangeliet som hever den her tøtningen for han. Den her livsbrøydende kraften som kan brøyde mennesker. Eller ikke som kan, som brøyder mennesker, som tar imot det som evangeliet. Det ble vi å brøyde. Ja. Altså, det tar man gjør bruk av tog som lyser etter mennesker. Så først og fra øyne til et annet. Og det ble jo så bjørst til enten, og så vekkert at du bare sitter og undrast. At jeg kan være og jeg lov til Jesus. Ja. Det er så valgsiktene. Det finnes det ikke større. Ja. Tankt Lyga sier at i samband med at her omtog kunde nått til oppreisene fra en deie. Vi hugde etter at ned. Og det viser at dette året for oppreisen er bare brukt her. Så han mener ikke vi til oppreisene som for å komme. Nei. Men og alle sammenhenger viser jo til at han tåser om livet her og nå. Ja. Altså opprørsene livet og i likamon. Ja. Her. Ja. Og jeg akkurat likam. Ja. Og så til som han også sier i 4 Korintbrevet at likam akkurat templer i antans. Altså det er ikke bare til at
Men god gjør det til tempelet. Og skammas ikke vi at akkurat lika i tempelet eller antans. Og at måte som han så sier det på, hvor det han tror etter det nere? Jo, til tog at han selv vunnen av Kristi Jesus. Altså. Ja. Og til det kærleiken som vinner. Ja. Han vunnen av kærleik av Kristus her. Sær gosse og fætelige han selv blitt fyrirgivende. Og vil tog slippe at. Altså, men på en måte om man ser her kvinner, så vidt vi inn jo ankt i her, og i Tjasum Farseren her, Lukas 6, som gjør alt det her, uttrykker alt det her fire Jesus her han sitter. Og utøyser alt sitt liv utøyser han iver han. Græter så nekve at hun kan vaske føttene til henne, og hun torsker der i haren, og så kommer hun vi til dyra, bare at hun eier. Jeg sa, lytte løten her, for at dyr med Kristus. Ja. Altså, det og til tog at hun vunnen, kærleks vunnen av honom, og til det samme Paulus sier. Han ønsker at livet til å fullkomne oppreistere livet, men oppreistere livet, tog at han finnes ikke fyrirgiv, og tog elsker han sånn ekva. Ja, kan du begynne på en sammen? Ja, takk for at vi tar sitt her atrytt, ja. Takk for hvordan du legger det rett. Og herre, at vi omkant må glemme at kallt søyt og nøyek av søyner engre god ikke. Og vi sitter her vi til samme kall på eier tvøyr. Vi så må nøyek av tøynare nøyek av og tøynon kall. Og herre, vi prøyser det her. Takka deg for jeg sa løtene og takka for Janne og sånt så trygg. Tjastet og han sa etter at alt kommer opp på. Og takk for henne brøver som så overfor til Jøve. Takk for foreldrene, takk for hinner av henne kjær og feil. Og takk for okkara kjære, kone og bøtten okkara. Signa til framvis etter versk. Og herre, og gjør at vi kunne være som Paulus. Jeg vil lyst opp for okkene i det. Således vil jeg vite oss steppe lyst opp. Inn og i andre mennesker gjørst. Og takka der for det som vi da var nått. Jeg har tatt her oppe ikke noe lengt liv. Og takka for det. Underfulle sjæl som vi kjenner. Jeg sitter her og være bare her til det. Jeg tror det gjør at vi tror bare navn. Takk for alt. Amen. Amen. Så hesenparsten av Gjerstamal kommet enda, og vi får takka for okken. Og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson som teker seg av Ljøvenen, Paul Fære og Kjolver, Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for hesfer. Parstar av Gjerstamal som har vært, der kan du finne av YouTube om du leiter av ekte sjønvarsp. Hesenparsten, han kommer eisne av være lagter ut her, han kommer eisner og sender av Tjei Kristelig Kringvarsp. Så en affær, tusen takk for hesfer.